finalen i Grand Prix. Tenk på det. Det verste at det helt sant, og det er nesten ikke til å tro, men det faktisk helt korrekt. Og i 2018 så vant jo da, egentlig da, det var jo Alexander Rybak, det vet du aldri, men det var jo Knut Bjørne Aspol som hadde produsert den låta. Så hvis noen lurer, ja, han... Jeg kommer fra Danmark, de har ikke Grand Prix der, de har bare... Hva heter det der? Ja. Men hva heter det i Danmark? Melodi-Grand Prix. Det gjør det? Ja, det heter det. Jeg trodde bare den var i Norge, for... Hva heter det i Sverige? Melodi-Festival. Ja, nettopp, det ser jeg ikke. Det er jo helt mange. Men spørsmålet er, skal vi ta den til slutt? Tusen hjertelig takk for det. Det er utrolig stas å spille for deg. Det må jeg bare si. Dette her er Terningkast 6, publikum.
ok, ok, en låt her, men det er på en betingelse, og det er for selfie-melding. Og da må ikke du sende deg, da.